Ele também. Sorry. Take a break. Okay. Vil du være med i gjengen? Hvilken gjeng? Med meg, lillesøsteren min og deg. Ok. Kom så gå til skapene. Du har fått mor og far. Men hva? Jeg har fått kjæreste. Ok. Der er Cleo. Au. Hei. Hei. Hva er det? Når jeg tar på henne, går jeg rett igjennom. Kan du se meg? Du er en vandrer? Ja. Du vet hva det betyr? Jo. Nope. Hun er en sjel. Hun er død. Jeg er en tvillingsøster som betyr leve, så kan forklare hvorfor jeg døde. Right. Hvordan? Jeg bryr meg ikke. Den er borte lenge, hva? Ja. Mm-hmm. Hva? Ja. Men... Går du? Det var veldig rart. Hvem i all verden snakker du med? Sunshine. Hvem er Sunshine? Og du står der. Nå peller du henne nesa. Så der snakker vi med dere selv enig om fantasivene. Nei. Så... Du, sånn gjør det ikke du med søsteren min. Og hvem sier jeg ikke får lov til det? Nettopp. Beinene mitt. Er du ok? Dumt spørsmål, ikke sant? Hun fortjente det. Du bare... Rop en lærer! Lærer! Hva er det som skjer? Hvem har gjort dette? Ella! Det var ikke meg! Oi. Du har sikkert brekt det. Jeg skal ringe til ambulansen. Beine med! Wee-o, wee-o! Sykebil, Mario. Det så jeg ikke komme. Går det bra, sweetie? Ikke så litt som hun fikk det. Men jeg har en anelse om hvem som gjorde det. Ring, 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 ring. Hallo? Hva sa vi? Jeg sier nå, kom igjen. Ring! Skolen er ferdig. Jeg tar det på. Du vet at dette er din lue, ikke sant? Ja. Da får noen idioter.